hei, alle i stua. Hei, hei. Du, dere har drevet å serve noe til flaks over i dag. Hvordan har du fått ballen til å flakke? Det å få slå ballen med bestemt hand, og så stoppe igjen litt. Og så får vi antall 70 km i timen, da vil ballen flakke, og så droppe. Ok. Dere hadde noe med serving også her. Med noen målegreier, hvordan var dere gjorde? Ja, vi målte hvor hardt vi ser da. Stod en veggen og målte med speedometer, og så klinet vi til. Og Bjarne Hus hadde her å serve i dag. Takk.